Mine damer og herrer, her kommer kveldens høydepunkt. Nå det klart for utdeling av en pris som har en lang og ærerik i historie i Se og Hør sammenheng. Og etter mitt syn den desidert viktigste og største prisen i kveld. Det handler selvfølgelig om årets TV-navn. Ja, enig. Vi har vært så heldige, utrolig heldige vil jeg si. Vi har fått en smellvakker ung dame til å dele ut prisen. Hun så faktisk så mye opp til sin far at hun valgte å følge samme vei som faren rent yrkesmessig. Og det vel ingen overdrivelse å si at hun har utrolig mye å takke pappa for i dag. Ta godt imot Katarina! Takk for en veldig sånn fin og ubeskjeden introduksjon. Ikke sant? Ja. Skal ikke du egentlig gå av scenen når prisutdelerne kommer på? Jo, vanligvis gjør jeg det, men jeg tenkte vi skulle starte det sammen. Jeg har lest et eller annet om at det viktig med kvalitetstid sammen med barna. Ja. Og da jeg veldig glad for at du legger det til her. Og det jo strengt tatt litt viktigere når man yngre enn 25 som jeg har blitt. Men ok, som du sa, så skal vi dele ut en ærefull pris her i kveld, og første gang den ble delt ut, det var i 1978. Ja, og hvem har vunnet denne før? Du, det jo Erik By, det Dan Børge, det Tore Strømme, og har vunnet den 4 ganger. Veldig interessant. Ja. Ja. Og hvem andre? Guri Solberg, Christian Ødegård, Thomas og Harald har vunnet den. Flere? Arne Hjeltnes. Ja, enda flere. Petter Nome. Ja. Hilde Humlevold. Ja, det også riktig. Ja, du kommer jo ikke til å gi deg før jeg sier at du også har vunnet denne prisen. Ja, ok da. Da tror jeg vi har fått fram det viktigste, så da overlater jeg scenen til deg, ja. Så flott.